Over til neste låt, og det en låt som jeg tror kommer til å treffe mange, mange hjerter her ute på parkeringsplassen. I så fall så betyr den veldig mye for meg, fordi at jeg kan relatere til den, og jeg vet at veldig mange andre her også kan relatere til den. Låta heter Sex! Thank you.
gå mot neste fase. Sex bringer deg til ekstase. Knapt 2 måneder. Ja, ok. When I was about 2 months, my mother needed a babysitter. And guess who that babysitter was? That was the guy behind the drums, man! That's a little weird. Now I'm front man in his new band. Well, I just... I guess I get to babysit him and once in the future. Yeah, I just needed to tell that story because I needed to. You have many weird needs. Here I am! Woohoo! Yeah. We're going to the next song, and all our songs is on Norwegian. But if you translate the title is simply War.
Vet du hva som gjør litt vondt i hjertet mitt? Det at det en stor sirkel sånn midt. De som ikke har lyst til å denge hverandre, de kan for så vidt nyte den nyeste låta vår. Vent litt. Jeg sa nyte den nyeste låta vår! Det var bedre. Den er likte. Det var ikke verste, hvis det noen her som har hørt EP-en, da. Ok, skal vi prøve? Dette en sang! Kom igjen!
for dere at dere synger litt høyere. Jeg hører ingenting her oppe. Ok, når jeg teller til tre, så vil jeg at dere skal skrike så høyt at dere vet ikke. Skrik høyt, med andre ord. I all verden, hva det der for noe? Ser ut som et mer folk her, da. Fytter, rakkeren, jeg har hørt mora mi snorke høyere enn det der. Vi prøver en gang til, og da vil jeg... Dere gir dere ikke før strypene deres blør, ok? En, to, tre! Her snakker vi! Fantastisk! Se meg! Hør meg! Vær med meg. Aldri forlat meg! Det best vi kan. Folk skoene gjort det frøke ned. Og da må jeg lure, hva står det bak oss? Liksom kjærligheten. Hva tror dere da neste låta heter, hvis jeg sier at det er både titellåta på bandet og titellåta på EP-en? Liksom. Jeg hører ikke. Liksom. Vi gjør dette her en gang til. Jeg teller til tre, og så får dere skrike noe så jævlig at strupene deres blør igjen. Kom igjen, dere klarer bedre enn det. En, to, tre. Kvinnsom! En gang til. Jeg tror jeg begynner å få tinnitus, jeg hørte ingenting. Ok, en gang til. Ja, det er noen som sitter borti der også, vet du. Halla! Hvordan går det? Det er noen borte ved garasjen der også, men det skjønner jeg også veldig godt. Garasjen er min nest høyeste prioriteringsliste av favorittplasser når det gjelder her på denne garen. Neste stoppmann. Men dere baki der, dere som sitter i teltet, har dere ikke lyst til å være med på siste låta? Jo! Og dæven, dere er kjedelige. Men fortsatt, jeg håper dere fortsatt skal skrike, ok? Jeg teller til tre. En siste gang. Og så kjører vi siste låta, da forventer jeg å høre noe skikkelig brøling. Er dere klare? Ja! En, to, tre! Tre!